Neste ut nå, det Steven Crozier. Han tidligere kommunelege og spesialist I allmennmedisin. Han har kommet helt fra Frøya for å holde foredrag for oss. Ja, det ikke touch her, nei. ja, du tar vel egentlig resten av presentasjonen selv, så. Skal vi se, ville du hatt sånn hodetelefon, eller tar du bare denne? Jeg tar det sånn, ja. Ja. Hyggelig å være her, takk for invitasjonen. Det tre år siden at jeg begynte å sette meg inn I dette her. For når Hans Anton Grønskag på Frøya snakket om at folk blir syke av infralyd fra vindturbiner, så trodde jeg ikke snakk sånn. Jeg lot være å ta det alvorlig. Men når det ble bestemt at det skulle bygges vindkraftverk på Frøya I 2018, så tenkte jeg også som tidligere kommuneoverlege at med ansvar for å forstå fra 2020, så må jeg jo sette meg inn I det. Og jeg begynte å lese og fikk bakoversveis. Og derfor jeg her nå og vil snakke om det særlig infrastøy som jeg opptatt av. I allerede I 1910 så sa Robert Koch, som jobbet med tuberkulose, at en dag så kom det til å bli en like stor utfordring med støy som med kolera og pest. Og WHO-retningslinjene de påpeker også at støy kommer til å være en stor miljøfare for både fysisk og mental helse I Europa. Det som står her siteringer fra Gunn-Marit Aasvang, som seniorforsker I folkehelsa. Hun holdt et foredrag for Norsk Forening for Støy for 8 år siden. Og hun oppsummerer dette, hvordan støy virker på mennesker, fysiske reaksjoner, kan føre til fedme, diabetes, hjertekarsykdom og depresjoner. Men hun snakket også om at varmepumper, vindturbiner allerede da, og ventilasjonsanlegg kan forstørre nattesøvnen. 8 år siden. Her ser vi bildet på grubba på Frøya. Her har vi 2 av våre 14 V136 turbiner som kom opp. Dessverre vi ble slått på målstreken. Litt om lyd. Det energi, det kompresjon og dekompresjon, altså sammentrykning av luftmolekyler eller vannmolekyler eller I metall. Det bærer mye raskere I vann og I metall, og I luft så det cirka 340 meter per sekund ved 15 grader. Og infralyden, altså det den frekvensen som under 16 svingninger per sekund. Vi mennesker hører ikke den, men vi kan registrere den. Og ultralyden, den brukes av flaggemus og delfiner. Og imellom så har vi det hørbare området. Og det det som står I forskriften som bygger seg på, det den hørbare lyden. Her en veldig god slide som Sveinulf har laget, som viser den grønne kurven som ser ut som en klokke. Det decibel A-kurven, og den ble laget I 1930, Fletcher-Munson-kurven, for overføring I telefon. Og vi trenger ikke høre lave frekvenser når vi snakker I telefonen. Den røde linjen den viser decibel C. Og den blå tilnærmet linjært. Decibel linjært snakker vi om, altså som får med hele energispektret. Den grønne linjen her viser lydbildet når det vindstille. Og når dette mindre turbiner de viser til da, ved 20 omdreininger, så får du da ved 1 hertz en grunntone når et turbinblad passerer foran turbintårnet. Rotasjonshøyestegjorten går opp, så får du den blå kurven.
Og da ser du også den første første hakke. Og så kommer det overtoner, harmoniker, som ganske kraftig. Den andre, altså nummer to fra venstre, den blå kurven, kraftigere enn grunntonen. Det overtone. Dere som musikere skjønner det, at lyd ofte mye sammensatt av overtoner. Her da, vi har et eksempel på verdens største tuba. Den klarte å få en frekvens ned i 29 hertz, utstilt i England. Her bildet 600 meter ifra seks av turbinene på Frøya. Den som har nummer tre fra venstre, det den som knakk i november i fjor. Og jeg skal spille av litt lydbilde. Den kalibrert til 45 decibel. Det dere hører her. Her på scenen så støymåleren 47 decibel. Jeg nærmere her. Det det som tillatt lyd inn til husveggen. Det de norske støyretningslinjene. Og der ser du et spektrogram som viser at hovedmengden av det vi hører, det lilla, det mellom 50 og 400 hertz. Og så ser du også de strekene, de fine strekene, det overtonene. Støyforskriften, den tar ikke hensyn til infralyd, og den blir heller ikke målt. Altså, det et ikke-tema. Den betyr ingenting. Og i industrien så kaller de for vibrasjoner. Den støygrensen på 45 decibel day, evening, night, den en skrivebordsøvelse. Det har vært snakket om før, den egner seg ikke. Og for Norge så vil det skape helt andre forhold, lydoverføringen, og hvordan den spres enn i Danmark, hvor den utarbeidet. Vi har fjell, vann og dalsekk, som Robin påpekte, som vil gi et helt annet en lydopplevelse. Her det interessant, for allerede i 2011 så ville Dansk Miljøverndepartement stramme inn på infrastøy fra vindturbiner. Og det var etter råd fra medisinsk fagmiljø. Og da kom Vestas på plass etter en måned og sa at det var ganske enkelt umulig å begrense infralyd. Fordi det økte avstandskrav til boliger som ikke kan oppfylles for å få et tilfredsstillende forretningsresultat for investoren. Altså, ren ord for penger. Og det paga seg og lagde helt andre standard. Og det helt riktig som Vestas sier, det praktisk umulig å dempe infrastøy. Det avstand, avstand, avstand som må til. Og for å effektivt dempe en infralydbølge, eller lydbølge, så må det ha en veggtykkelse på halvparten av bølgelengden. 10 hertz, 34 meter, 17 meter tykk vegg. Og hvem det som har det? Det må ha en bunkers. Så infralyd, det går igjennom. Bayern og Polen har et krav om 10 ganger turbinhøyde til bebyggelse, og vi har 4 ganger. Altså, dette hørbar lyd. 2 kilometer kommer mer til det, om hvor langt infralyd bærer. Her ser vi en grevling, ikke i taket, men ute i naturen. Det en engelsk studie, 2016-19, hvor de målte kortisolnivået i grevlinger 1 kilometer fra vindkraftverk og 10 kilometer unna. Og grevlingene nærmest hadde nesten 3 ganger så høyt kortisolnivå. Og det holdt seg over 3 år.
grävlingar är stedbundna, så de var de samma grävlingarna de målte på. Så det är ingen adaptation, alltså det håller sig högt stressnivå hos grävlingarna. Jag vet inte hur mycket vi har lekt med grävlingarna, men det finns ingen studier på människor om akkurat detta. Turbinblader som beveger sig i det perifera synsfältet, de kan trigga en frykt eller flyktreaktion hos oss människor. Vi är jägare i utgångspunkten, och en varje bevegelse kan vara en fara eller kan vara ett måltid. Och folk tillpassar sig inte vindturbinstöj. Det är faktiskt att vi blir sensibiliserade och tåler mindre över tid. Och den upplevs då 3-4 decibel högre än den faktiskt är i en svensk studie. NVE förhåller sig kun till 45 decibel A, LDN, och 8 timmar med skyggekast som gränser för hur mycket förorensning vi tåler. Och de förhåller sig heller inte till summan av de fysiska påverkningarna naboer till vindkraftverk utsätts för. Och där folkegrälsögruppa i motvind, Marit och jag är medlemmar där. Och Sonja, och vi är cirka 10 stycken. Gruppen har sett på det, att det är ingen hälsokonsekvensutredningar i någon av koncessionerna som NVE har gett. Jag var inte klar över detta här för det kom igång. Det var Sonja och, som har gjort mig uppmärksam på detta här. Så mycket vet vi som kommunoverläger om detta med förorensning. En svensk studie publicerat för snart 2 år sedan visade att vindturbiner ger mindre drömmesövn, och drömmesövn är viktig för att lösa upp dagens konflikter, kan man säga. Man vaknar mindre upplagt, man mindre utvilt. Det bara visar hur stöjer ökar med ökande rotordiameter. Det är inte bara bisfenol som sprids av, men det dannas också mer stöj. Här är bilder från Sula, norr på Frøya, söröver mot Hitra. Vi kommer att visa 2 syke historier, bara för att understryka vad som sker när Hitra 1 blev bygget i färdig i 2004. Och folk levde ganska fint med det. Det var turbinblad sveipeflate på 5,3 mål. Och i 2019 hösten så kom det 25 nya vindturbiner i samma område. Det är lite högre, Västras 117, som det tror det är flera här i Vardafjell, tror jag det är V117. Och då började ting att ske. De hade en dubbelt så stor sveipeflate, 10,7 mål versus 5,3 mål. Det bara visar lydupptagsutstyr jag köpte i 2019. Från New Zealand som registrerar infrastöj, och det är tid- och stedslåsta filer som kan brukas som juridiska dokument. Det tog första stöjmålingen i december 2019 hos en person som beskriver sig själv som sensitiv för ventilationsstöj. Men han levde helt fint i 9 år på Hitra utan något som helst plager, 10 kilometer ifrån Hitra igen vindkraft. Han fick plager när de nya turbinerna kom på plats hösten 2019. Han sov inte om natten. Han prövde att rymma bort olika platser på öja utan att få kvile. Han gick upp om natten för att se efter lastebåtar ute i havet som inte var där. Han checkade de där apparna och så och spejda. Och så ser spektrogrammet ut på sovrummet till vedkommande. Du ser, jag kan inte peka på, men jag kan beskriva det från 0,16 hertz till 22 hertz.
Og så det 10 minutter bortover. Nesten 600 sekunder. Og så det decibel linjært oppover. 110 på den laveste frekvensen. Disse hersene der harmonikker overtoner. Sånn, det det to kanalers opptak. Det øverste bildet viser på soverommet, og det nederste bildet viser hvordan det ut for på terrassen. Du har ikke disse overtonene så tydelig ute som inne. Så rommene fungerer som resonanskasser. Du får faktisk høyere lyd. Dette bare for å vise det øverste grafen, hvordan når det blåser vind og ikke har så store innslag, signatur fra vindturbiner. Den nederste grafen den viser stor forskjell fra bunn til topp, altså, som viser hvordan energien, altså, det når vi snakker, det opp til 40 decibel forskjell fra toppen til bunnen, og det ganske stor energimengde. Den trykk og avslappning. Her viser det på Freya, før og etter. Kjærlighetstiden. Bård, du har gått der, så du har kjent. Det var interessant. Ja, og drakk ikke vannet. Det. Ikke sant? Her en tysk kardiolog som også foreleste i Norsk Forening for Støy for et par uker siden. Han skrev en artikkel i 2018 om at støy kaster hjertet ut av rytme. Med et økende støynivå øker også forekomsten av atrieflimmer. Forkammerflimmer på norsk. Forskere har funnet at den hos personer med ekstrem støysjenanse øker til 23%. Og sammenlignet med 15% uten denne miljøpåvirkningen. Så det en 8% forskjell som signifikant. Det sier altså Thomas Münzel fra Mainz. Dette helseplager hos en høysensitiv person, 80 år, som bor 8,5 kilometer fra vindkraftverk på Hitra. Beskriver at det bulder over senga, sånn som Hildegund beskrev. Senga rister og det dirrer i kroppen. En vaskemaskin som durer i det fjerne, utslitt om morgenen. Atrieflimmer oppstod etter at vindkraftverket ble utvidet høsten 2019. Ingenting med de mindre turbinene, men de høyere turbinene, eller større, da kom plagene. Pasienten hadde normal hjerterytme på opphold borte fra huset, men fikk tilbake invalidiserende atrieflimmer 5 ganger etter hjemkomst, som måtte behandles med elektrokonvertering, altså du får et strømstøt. Atrieflimmer oppstår fortsatt etter at hun gjorde et inngrep i fjor sommer, og den forsvinner etter noen dager uten et nytt strømstøt når pasienten forlater øya, altså borte, drar til Sørlandet. Dette som sagt en single case. Kan det ha sammenheng? Kanskje, kanskje ikke. Who knows? Men danner det grunnlag for studier av helseplagere som bor nær vindkraftverk, inntil 10 kilometer. Jeg kommer til en finsk pilotstudie. Sånn så det ut utenfor husveggen når jeg målte for et år siden. Der røde streken 45 decibel, linjært. Og sånn ser det ut på soverommet. Du ser, det helt til venstre fra 0 til 3 hertz, ganske stor, større energimengde på soverommet. Så soverommet fungerer som en resonanskasse. Her bildet fra Satakunta i Finland, hvor det var en pilotstudie fra 2016 til 2019. 200 personer. Den gule streken en 15 kilometer zone. De opererer innenfor og utenfor 15 kilometer der. Disse søylene viser helseplager hos folk som bodde innenfor 5 kilometer, 5-10 kilometer og over 15 kilometer. Og den sterkrøde, oransje søylen den viser
redusert arbeidsevne og alvorlige helseplager. Det som var viktig å framheve her, det at cirka 5% av respondentene mente at deres nyoppståtte helseplager hadde noe med vindkraftverket å gjøre. Så de argumentene at folk tenker seg syke eller at de motstandere mot det, det holder ikke vann altså. Han Simon Chapman i Australia en hired gun som har begrepet nocebo, altså at man tenker seg syke, det et kunstig ord i seg selv. Når 5% relaterte, og dette fordi det var åpne besvarelser. Det en pilotstudie. Den ikke... Altså, nå vil man få masse bias og støy, og, altså mer kunskap og holdninger, som man sier det vanskelig å gjøre studier, tilsvarende studier nå. Men det en tredobling av helseplager for de som bor innenfor 5 kilometer i forhold til de som bor over 15 kilometer unna. 200 mennesker, tilfeldigheter, kanskje, who knows. Men det en studie. Jeg kommer tilbake til en annen finsk studie ganske snart. Hos mine funn på de som bor opp til 10 kilometer fra vindkraftverk, folk som selv beskriver seg som høysensitive, og vi regner med at ca. 15-25% av befolkningen det. Man har funnet genetisk grunnlag som kan forklare det. Det ikke bare sånn at jeg føler meg høysensitiv, men altså man kan også vise det, men det ikke noe som blodprøve man har begynt eller, å gjøre, men forskere har funnet at det en sammenheng. Så kan man spørre, det tilfeldig at det en tredobling av helseplager hos de som bor under 5 kilometer, og de som bor 15 kilometer unna? Det de høysensitive som får plagene? Altså, da var det 20% som hadde helseplager som bodde innenfor 5 kilometer. Kanskje, det vet vi ikke. Det ingen studie på det. Men de støyplagegraden som Røybein pekte på, hvor mye WHO sier at det lov til å ha. Det greit at vi har helseplager av en industri som ikke har vist at deres produkt ikke er helseskadelig? Her et bilde av NVE-sjefen. Dagens Næringsliv, han var intervjuet. Og han spurte, hva velferdstapet ditt ved den vindmøllen der borte? Når fordelen er større enn ulempene. Tap av eiendomsverdi var nevnt. Halvparten, noen plasser så tapper de halvparten av verdien. Dette en studie som vi skal bruke litt tid på. Det Carmen Croghi fra Kanada, som gjorde en studie sammen med mange flere sosiologer. 67 familier. De bodde innen 10 kilometer fra vindkraftverk. Da var det halvparten nesten som vurderte å forlate husene sine, og 42% hadde forlatt huset, og 6% hadde forlatt huset før utbyggingen av vindkraftverket. Men kun 6% som hadde planer om å bli boende. Vindkraftbyggere betaler for å tåle støy. Det i seg selv ulovlig, men staten forholder seg til at det en privatrettslig avtale og gjør ingenting med det. De tillater det. Vi skrev en artikkel i VG, Gunvor og et par andre. Det var et åpent brev til helseminister Bent Høie, men vi fikk aldri svar på det, hva staten ville gjøre med det. Folkehelselovens har 5 grunnpilarer, og en av dem var førevareprinsippet. Precautionary principle. Og det at når man har en mistanke om at et tiltak kan være helseskadelig, så kan man si, det sannsynlig? Hvor sannsynlig? Hva ville utfallet bli? Og da kommer førevareprinsippet inn.
på samme måte som asbest eksponerte og talodomid utsatte, så skal ikke folk som utsatt for vindkraftstøy måtte bevise at det helseskadelig. Vindkraftindustrien har ikke vist at produktet deres, som stadig større vindturbiner, vi ser dette her veldig tydelig på Hitra, hvor man har 25 turbiner, 10 år, over 10 år, 15 år, og så kommer det større, og da kommer helseplager. At ikke det skader helsa til folk, opp til 10 kilometer unna. OED, de støtter seg på en studie som var publisert i Norvea trakk den fram. Den sto i Stavanger Aftenblad, skrev en motinnlegg til det. Det var en lyttetest på 10 minutter, hvor folk skulle kunne høre om det var, altså det var folk som mente at de hadde plager av vindkraft, støy fra vindkraft, 2 kilometer unna. Og de fikk da delta på en lyttetest hvor de spilte av i et studio som ikke gjengir samme lyden som det i natura. Og når de ikke klarte å høre om det var vindturbinstøy de hørte, infrastøy, eller at de fikk puls- og blodtrykkstigning mens de var der, så tar de det som et bevis på at enten at de simulanter eller ja, innbiller seg det, deres plager. Og vi snakket litt om det, Sanja og jeg, at et slikt studiedesign det kan sammenlignes med det var, at det er som å si at det å røyke en sigarett og senere konkludere med at det ikke får kols av å røyke den ene sigaretten. Fordi man har jo 10 minutters lyttetest. Altså, jo, du kan sikkert tåle det, og du får ikke blodtrykkstigning av det, eller svett i hendene. Men når du lever oppi det hele tiden, er det noe helt annet. Kommunelegene har ansvar for støy siden 2020, og de står ganske alene og ber om studier. Og de baserer seg på det Folkehelsa sier, og det NVE sier, og helsedirektoratet, og helse- og omsorgsdepartementet. Og hittil så har de ikke ønsket å ha møte med oss i folkehelsegruppa. Robain var inne på dette her med støyretningslinjen i Norge som bryter med EUs Strategic Environmental Assessment direktiv. Norge er jo veldig flink til å følge EU-direktivet ellers, men så har du dette her med utredningsforskriften som Norge ikke har fulgt, og hvor det foreligger dommer i Belgia og Nederland. At deres støyretningslinjer ikke har tilpasset nasjonale forhold. Men de har jo heller ingenting om infrastøy. Nå snakker vi om den hørbare støyen. Norge har i sine konsekvensutredninger for støy basert seg på dansk flatt og dempende landskap, og ikke på norsk natur med hardt fjell, vann og dalsøkk som bærer støy mye lenger enn i Danmark. Og så er det noen som tror vi at støyretningslinjene er lovlig i EU-sammenheng. Stolte Nessa-Darlinger, der gullskjortene oppstod. Vi ser at det brukes nå nei, til norsk vindkraft i. Og takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Steven. Da skal du få en bok av Peter Skeel Hjort, Besatt av vind. Den passer vel fint. Det er en del skyggesider med korrupsjon og mye annet rart som det står om også der. Så.